Jeg dro ut i 59. Eller dro og dro. Det var riktigere å si at jeg stakk. Jeg ser Kristusfiguren på Corcovado. Jeg ser sukkertoppen. Og rett der inne. Rio de Janeiro! Hjemme, det er der du kommer fra det. Eller der du skal til. Det er bare når ikke du skal noen steder lenger at hjemme blir her. Dennis Barnett, Ratner i striden her.